Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Uno. Vi skal spille på en ny bane. Vi skal spille nå på en type space-aktig bane med disse reglene. Let's go! Og på stacking, jump in, force play og no bluffing, det det jeg har på. Jeg har ikke med på at vi kan bytte hender, og har ikke med på draw to match. Det er greit å ta på. Back those rules! Vi starter der, ja. Heldigvis så redder Chomper meg. Det bra. Chomper saved me! Ha! Ser du meg, ha! Veldig nice at vi har en sånn type space-sang til det greiene her også. Sangen minner litt om sånn type Stranger Things 80-tals keyboard-musikk. Very nice. Som har en sånn type Assassin's Creed-aktig greie her, og du en bitch. Snow, you're a bitch. Jeg vet at du bare en AI, men det var dårlig gjort. Jeg hadde to kort igjen. Skal jeg ha en jump in her? Hå! Jump in på meg selv. Who know? Jeg vet ikke hva han har, så det her kan bli spennende. Ingen av de har rød. Da vet jeg det, da fortsetter jeg med rød, rett og slett. Åh, der kan jeg ta, kan ikke jeg ta en sånn... Aha! Yes! Jump in victory, vi starter med en jump in victory her, det deilig. Veldig deilig. Hvis vi snakker om Stranger Things, jeg prøver liksom å finne på et par samtaler... eller ting som jeg kan ha snakke om i disse videoene. Det er jo liksom Uno, og det er som jeg sa i tidligere videoer, at det er greit å ikke liksom ha 100% fokus på det spillet her, for da kan du bli veldig irritert. Hvor du liksom enten blir skippet, eller du får dra fire, og ja, det er liksom greit å ha noe annet å snakke med, eller snakke om. Det er det som er nice, å liksom kunne spille det spillet her. Mens du spiller med venner, for eksempel, da, for da kan du skravle, og det kan liksom være... Det er bra å spille å ha i bakgrunnen mens du snakker med chatten, eller kanskje du har en podcast, eller et eller annet. Det er ikke så dumt, altså. Og vi snakket litt om Stranger Things. Det kommer ut til neste år, har jeg skjønt. Da kommer det siste sesong ut. Veldig spennende på å se hvordan den kommer til å bli. Liker veldig godt Stranger Things-serien. Jeg synes den er veldig, veldig bra. Jeg vurderer faktisk å se... Kanskje ikke jeg ser hele serien på nytt da, opp til sesong 5, men kanskje jeg ser en sånn type summary-aktig, eller recap heter det kanskje, video på YouTube, hvor jeg ser en sånn med folk som forklarer litt, på en måte da. Hva som har skjedd, og ja, så jeg catcher opp litt da. Rett og slett. Det er en veldig bra serie. Jeg er veldig spennende på å se hvordan det kommer til å slutte. Det er helt sikkert. Håper det får en bra slutt. Oh crap. Jeg vet ikke hva han har. Åh, damn. To gul. Æsj. Han hadde rød, ja. Faen. Of course he had the red. Og definitivt ta en titt på fra neste video, så må jeg sjekke det. Ja, nå glemte jeg å sjekke det fra forrige tidligere videoer, at jeg skulle se om jeg kunne endre så at det ikke... Det irriterer meg litt at liksom computerene kan velge å ha andre typer dekker enn det jeg satt for meg selv. Liksom når jeg setter den dekken jeg har her nå, som ikke jeg husker helt navnet på, så liker jeg liksom at alle rundt bordet har samme dekken. At ikke noen plutselig har en helt annen... Eller fire forskjellige dekker da, som folk har her nå faktisk. Det er en som har Assassin's Creed-dekk, og så er det en som har... Type space deck, er det kanskje samme som meg da? For jeg tror jeg, nei, kanskje ikke den jeg har nå, jeg er litt usikker. Men, er ikke det gul? Og det er grønn. Så, han i toppen her har noe sånn type clay-aktig greier, så det er til en sånn at vi ikke har samme. Hå!
I want to be part of this. Jesus. Det er gul, ja. Vi hadde en stack på, det var vel kanskje på Wizard-banen. Jeg vet ikke om det var forrige video eller forrige video der igjen, men da hadde vi en sånn 2x2 stack som gikk faktisk rundt hele bordet. Det var, liksom, det var ikke jeg som startet det, tror jeg, men jeg var en av de da. Jeg hadde heldigvis en pluss 2, som gjør at jeg slapp å trekke kort. Den gikk faktisk rundt hele bordet, gjennom fire forskjellige, og så var det den som endte opp til slutt da, som heldigvis ikke var meg. Fikk pluss 10, måtte trekke 10 kort. Det var ganske, ganske cray-cray. Ah, shit. Damn, Chomper got fucked. Uno. Nei, vi har ikke samme dekk, nei. Vi har to forskjellige. Det er rød, ikke sant? Ja, faen. Kom Uno. Jeg hadde flaks med trekkinga. Jeg kalte Uno. Det poppet opp igjen, men jeg vet ikke. Ah. So close. Veldig chill bane der, da. Very chill ban. Space. Space-aktig. Ok, kan du nå. Hold det på, ikke gjør noe. Ah, din vers! Hvorfor måtte du endre det? Faen, det har vært nærme to ganger å få til Uno, og så ble jeg fucked. Dammit! Ah. Så nå skal jeg bli kvitt den blå, bare for å ikke gjøre at det er den som gjør at ikke jeg vinner. Ah, shit, det var kanskje ikke så lurt, for det var blå andre hadde også. Ah, crap. Ja. Stemmer, jeg har ikke blå. Faen, jeg trodde. Jeg vet ikke hva jeg trodde, jeg. Jeg vet bare at jeg var veldig close, så nå begynner vel kanskje Chomper, ja. Fader. Dammit, dammit, dammit. Men det er definitivt verdt å skaffe det spillet her, folkens, på Steam. Jeg vet ikke helt hvor mye det koster på Steam. Det skal være så dyrt. Bæh. Er dere glad i Uno da, og dere har PC og dere har Steam, så har dere jo ingen grunn til å ikke skaffe det. Ikke at jeg er sponset det, det høres nesten ut som jeg er sponset det, men jeg er ikke det. Men det er moro. Bare gjør sånn som ikke dere vil, på en måte. Bare spille det og liksom enten for seg selv og ikke ha på noe, bare fokusere på spillet, eller så kan dere spille det mens dere liksom har noen podcast eller et eller annet i bakgrunnen. Det synes jeg er digg i hvert fall, å bare spille det her og bare zone litt ut med noen podcast eller musikk i bakgrunnen. Og du får kanskje tak i det her på telefon også, jeg er litt usikker. Burde i hvert fall være et Uno-spill til Android og iPhone og det som er. Slutt om å skip meg da! Let me play, goddammit! Uno, bam, og igjen, jeg føler jeg har sagt i hver eneste Uno-video nå, men velkommen hvis jeg plutselig blir litt stille, for da det er på grunn av at jeg muter mikrofonen, og vi vinner! Bam! Jeg muter mikrofonen, for at jeg har litt rennende nese akkurat nå. Av en grunn, jeg håper ikke jeg får kjøre da, jeg tror ikke det har noen sånne nyseperioder innimellom, men da driver jeg og nyser meg, eller generelt bare nyser, så da er det ikke noe videre at dere trenger å høre det. Så da muter jeg bare mikrofonen i et par sekunder. That's why. Yellow.
Eller, ja, blues. Bam, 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 bam. Å, kattkuno, kattkuno. Spam y. Der, ja. Jeg var så nærme. Og så close to victory. Then I got fucked. Jeg var forsiktig så ikke du gir han seieren. Men det er stack 2 da. Kalte han Uno forresten. Og det følte jeg ikke helt med på nå. Fuck. Ja, vant han nå, eller? Ja, faen. Jeg følte ikke helt med på om han kalte Uno når han gikk ut av det. Ok. Uansett, det var siste videoen på det mappet her, folkens. Prøv å ha disse videoene relativt korte, så jeg får testet de forskjellige mapsa. Men vi tar og avslutter her, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Uno på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Nå som er på kanalen veldig mye, hvis dere abonnerer. Vær snill og abonner, så vi klarer å få litt flere folk på denne kanalen her. Det har vært veldig nice. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Ha det bra.